president. Man vil se av sakens merknader at her det stor enighet og god konsensus rundt utviklingen videre for museene. Så tilsynelatende. For det mest interessante i denne saken, eller i spørsmål knyttet til museer akkurat nå, det jo ikke det som står i meldingen. Det jo det som ikke står i meldingen. For mens Stortinget har vært invitert til å slite seg gjennom politisk sett nok så ufarlig langhalm med hundrevis av sider, så har departementet kokket i sammen en skikkelig oppskrift. De har de facto nedlagt ABM-utvikling ved å ta bibliotekdelen ut, eller B-en ut, og flytte den over til Nasjonalbiblioteket. Gjennom det, hvis man skal forstå det riktig, det ikke så godt å forstå så mye om det, for vi har fått lite å vite. Men gjennom det så har man altså gjort et skarpt brudd med det som har vært politikken innenfor museum, bibliotek og arkiv i de siste 10 årene. Det et meget dramatisk grep, og et grep som reiser store spørsmål. Det all grunn til å diskutere både i denne sal og ellers. Langt viktigere enn noe spørsmål jeg har sett i museumsmeldingen så langt. Hva de egentlige faglige vurderingene bak å gjøre dette bruddet? Det jo slik vi lever i en endringens tid, hvor man har ment at disse 3 feltene har mye til felles og ville kunne utvikle prosjekter sammen fremover som ville styrke alle feltene, også museumsområdet. Ikke minst museumsområdet, for så vidt som museene de mest bærekraftige og sterkeste institusjonene i dette bildet. De vil mange steder være bærende. Jeg må jo også da spørre, hva blir igjen av ABMU når det blir en A og en M? Hva regjeringens tanker videre for museene? Tenker man et eget organ? Tenker man et eget organ sammen med arkivdelen? Altså, det et spørsmål som jeg forventer vi skal få vite mer om her i dag. Ikke minst innenfor arkivområdet det stor bekymring, for så vidt som man ser for seg, at Arkivverket kanskje det stedet hvor man havner, og ikke minst i et maktkonsentrasjonsperspektiv vil det være til ettertanke og grunn til å se nærmere på. Vi mener det ville vært riktig å følge ABM-tanken videre, og bygge prosjekter videre. Jeg ser Aftenposten, for det jo der, president, man må hente sin informasjon, at vi skal få et digitaliseringsråd, som angivelig skal ivareta dette som skulle være felles i ABMU. Fint, det blir sikkert et fint råd, og vi gleder oss til å høre hva det skal gjøre. Men jeg vil jo understreke at ABM-tanken har vært noe langt mer enn bare det som knytter seg til digitalisering. Her burde vært iverksatt en bredde av prosjekter og piloter der vi kunne høstet erfaring og utvikle feltet. Det kunne dreie seg om konsolidering mellom arkiv- og museumsinstitusjoner, felles lokalisering og drift av museer, bibliotek, kanskje fellesløsninger for konservering og lagring innenfor arkiv og museum, kanskje også bibliotek. Mulighetene mange. Spørsmålet nå hvem vil være motoren i slike prosjekter fremover? Hvem det som vil sitte på den tversgående kompetansen som faktisk skal bygge og stimulere til at slike prosjekter kommer til å se dagens lys? Kanskje det departementets nye kulturvernavdeling? Det vil vi også kanskje kunne få vite og få høre litt mer om. Ikke minst det å flytte, eller gjøre ende på ABMU, og flytte virksomhetene over til sentrale Oslo-baserte institusjoner, et ganske maktkonsentrerende grep. Det et tema jeg vil komme tilbake til, men jeg mener jo at Nasjonalbiblioteket og de betenkelighetene som vi har sett fremført fra bibliotekfeltet, og ikke minst fra folkebibliotekenes side, i forhold til å overflytte biblioteksektoren til Nasjonalbiblioteket, nettopp handler om de perspektivene. President, jeg ser frem til å høre statsrådens innlegg her i dag. Jeg forventer at hun har med seg svar på hva som skal skje med A-en og M-en. Jeg forventer at hun vil skissere opp den tenkningen som ligger til grunn for at ABMU blir fjernet, og hva man tenker seg i stedet. Jeg skulle også like å vite hvordan hun tenker seg at ansvarsforholdene skal ligge fremover i forhold til å utvikle dette feltet. Avslutningsvis vil jeg også si at Høyre støtter Venstres forslag som lagt frem
som henholdsvis forslag nummer 3, 4 og 6.